Så alle disse sansene kan du kjenne huden din. Og hvis du kjenner at du drar kanskje skjorten din, og kjenner at skjorten din beveger seg mot huden din, hvis du går litt bortover, så kan du nesten kjenne at du, skjorta di beveger seg på deg. Hæ? Det det dyr gjør. Hæ? De kjenner nesten at de tar av seg huden. Hæ? Noen dyr virkelig tar av seg huden. Du strekker deg som en katt, og så har du klørne dine der. Gjesper! Og så hvis de har hatt det litt vanskelig, så pleier de å riste litt løs på seg. Bli ferdig med det. Hvor neste kamp? When I grew up, we talked about the three monkeys. See no evil, hear no evil, speak no evil. And actually, this makes more sense today than when I was a kid, because if you've seen a lot of awful images, you close your eyes. If you hear guns and you hear a lot of noise, you close your hearing. And if you know that your words can put you in trouble, you shut up. After people have been traumatized and been exposed to life-threatening dangers, they often don't have words to express what happened. Normal symptoms to stress are sleeplessness, muscular pain, difficulties to concentrate, not being in the present, worrying about what's happening at home or worrying about the future so that you don't connect to people in the present. So very often when refugees arrive, they are very locked into images and noises that have closed their senses. And it's also that on the road, many of them are in lorries or under lorries or in containers where they actually can't move. So the body has gotten petrified, it's gotten frozen, and when the fear sets in, the metabolism is not good, they don't breathe very well, they don't feel anything, and they don't really connect because there's so much still in fear about thinking about what's going to happen or what has happened, that they basically have difficulties getting out of the trauma and into the safety and into the here and now. So if we can help them to get into the here and now and get active mentally and physically and get back to normal activities within the first 3 weeks, they usually have a good start. Krieg. Mm-hmm. Krieg ikke bra, de som uskyldige. Men det bra, bare de som har. De som har våben. De som tjener penger. Det mange ganger som Al-Shabaab kommer til meg og sier vi skal ta deg fra familien din. Men familien min liker ikke at offere med den gruppen. Så
die sammler mein Finger. Wie tue ich den Flieh? Fra den Ade Airport til Dubai. Etepo, wie war da 3 Tage? Ja. 3 Tage in Dubai. Etepo, wie tue ich andere Flieh? Til Dänemark. Und für Dänemark? Für Dänemark auch so. Han cho, vi soffer en dag der, og så han kjører meg til her i Norge. Ja. Mm. Okay. Så hvordan var du flyktet hit? Hvordan kom du? Nå var Kosovar, og jeg synes jeg i Pakistan med dem. Mamma og jeg var Kosovar så vet jeg det. Og Kosovar må ta en jobb. Var det i et lastebil gjennom hele Europa fra Pakistan? Irak er helt deres mest, og her med antikken som er sånn på maskiner, og i maskiner i barberi. Jeg har med sånn på at i helaske, vi er daخل barzer, daخل maskiner i barri. Vi har 36 saat bedun i abonnen. داخل بار بودیم. ما نزدیک مرده بودیم. 36 ساعت داخل بار بودیم. آمدیم همین دیگه. تا که آمدیم ناروی رسیدیم. ناروی رسیدیم به امیدی که شاید ناروی خود ما کمک کنه. چون ما داتین بودیم در پارک اونجا. دیده بودیم چند تا جرنلیست های ناروی جیره اونجا دخترها بودن. که از ما پرسان میکرد کجا مورین نمورین. باز ما وقت قصد سویدن برون. چون سویدن اکثریت تعریف میکرد بود خوبه به بچه های زیرسین خیلی میرسن. خب اونجا ما اونا رو دیدم اونا میگفتن نه ناروی خیلی خوب است ناروی با چایش مثل شمار کسا خیلی زیاد احترام میدار اصلا قبول نه چیزا ولی بعد وقتی اینجا آمدیم تا این روز کسی قوی ما نشده یای بور آلینه یای بور ای شوردال سو که تو اور دو مو سوک ام یه نم اپول ام تو اور یا Hva er din situasjon? Du bor i Hubble. Jeg bor i Hubble. Mottak. Ja, og jeg fått second avslag 2 måneder siden. Du har fått avslag? Avslag ja. Andre? Siste avslag, ja. Andre avslag? Ja. 2 måneder siden, ja. Mm. Og hva betyr det? Ja, jeg vet ikke. Det er sånn at du kan gå Kabul. Du har rapport for Kabul, ikke for Norge. Mm. Ja. Så din situasjon er at du har fått annen gang avslag, og så hvor lenge kan du bli på Hubble? På Hubble? Det har gitt meg tid for 1 måned, men den er ferdig. Jeg er der. Så du, det er litt stressende for deg da? Ja. Kan det? Ja. Jeg er ikke alltid i Hubble, for jeg er redd. Kanskje politiet skal hjem og ta meg. Derfor jeg er i Oslo alltid. Måste til jeg er i Oslo. Ok. Ja. Så fint at du er med her. Mm. Grip om. که از مرگ خود داشتم به خاطر که من خوبه پس به افغانستان رفته نمیتونم و میترسیدم اگه پس من را دیپورت کنه خونه میمورم بس بگو به خاطر اونم که مادرم رو کش پدرم و پدرم پلیس داستان نسبت بر از این چیز داره و از مشکل از یکی هست چون میام از افغانستان هست ما از افغانستان هستم خب اونجا Taliban. Har de drept andre i familien din? Ja, hun har kastet i hele familien som også. Are, bare. Ja. Vil du si noe om hvem? Are, Mikhail, det var det ikke hvem som var det. Nei, det kan gå ikke hele tiden. Det er bare sin del av nærmeste som var det. Så går dere dit hvor dere kjenner at dere har det best? Hva er det? Hva er det?
خوب احساس میکنیم نمیچه خود است هره پا فیل توپ آیا او در یک بلندی کو است هره به این ستران در یک ساحل است هره این سکوگ آیا جنگل است eller er det et hus? Og hva er det dere hører for noe rart? Kanskje det er noen lukter som er gode? Hvordan kjennes det ut i kroppen? Så vil jeg dere skal være litt i det landskapet. Jeg er bare opp i fjellet. Jeg tenker på at jeg koser meg selv. At jeg har kjempebra. Nå jeg sitter meg alene. Og jeg føler meg god følelse. Det er sånn. Fornøyd? Ja. Lukter det noe der? Jeg lukter godt. Og havet er nær meg. Og jeg lukter på trærne. Trærne, ja. Det ser ut her som at jeg har trygt. Jeg vil være meg hele livet mitt her. Det er et bilde du kan ha med deg. Ja. Det er bare gullestom. Og hele hodet hodet er sasmik. Jeg er blant blomster og føler meg veldig bra. Hvor er de blomstene her? Gullestom er det kujas. Det er bare kjøstom. I en hage. I en hage, ja. Jeg var på en stadion. Stadion. Stadion? Ja, bana til... Arsenal. Jaha. I England. England? Ja. Ok. Og jeg har sett en stor kamp Arsenal mot Real Madrid. Jaha. I Champions League-final. Ok. Og så til slutt Arsenal fant 3-1. Og tok det Champions League. Ok. Ja. Det er lenge siden du har ledd så mye. Fordi en av de verste tingene med å være i stress og det av å ha mistet sine nære, er at man aldri er til stede i øyeblikket. Så alle disse øvelsene, alt det vi gjør sammen, er for å hjelpe oss til å være her, når vi er her. Fordi i livet så er det så lett å bli stiv. At man blir sittende fast. Man fryser et sted. Så når jeg tar dere opp og ned på det barometret, opp og ned, så er det for å få dere i bevegelse. Og nå kommer vi ned igjen. Nå er det helt vann. Nå er det helt jævlig dritt, jeg orker ikke. Og nå har vi det. Ok, det er greit nok. Å, fy filleren, vi er stjerner! Og så går vi ned igjen. That's life, boys. Kom igjen. Og nå er vi stjerner. Å, fucker da! Yeah, du har vunnet! Ja. Kom igjen, kjenn, du har vunnet! Working with the senses and helping the senses to open and close. It's like if the body is totally open all the time and locked in this position, your eyes are open all the time. This is a very vulnerable position to be in. And the same as if your eyes are closed and you're totally locked, that is also vulnerable. The normal is opening and closing, to moving between. To open and close your eyes, to close off when things are too much, to open up, and that you make a choice to what you want to open up to. Nå er det ryggen til fremtiden, ikke sant? Og det som er utfordringen,
at veldig ofte så lever du sånn. Du lever med ryggen til fremtiden og ser bakover, og så ser du bare på det som har vært smertsomt. Det som gjør at hjertet blør. Vi skal gå dit også. Smerte er også viktig i livet. Men akkurat nå, tenk på noe du vil ta med deg. Noe som har vært viktig for deg, og for deg, for deg, for deg, for deg, Kamal. Fordi det er ressurser som er deg. Det er det som gjør deg unik. Og det er ingen andre som er lik deg, Hassi. Utrolig å tenke på at du er unik, hver eneste en. Ok. Og når dere er klare nå, når du har funnet én ting, så snur du deg. For da betyr det at nå er du klar for at Siv tar dere inn i fremtiden igjen. Det vi starter med er rett og slett å ta på oss tidsmaskinsdrakten. Så vi må ta på tunge støvler. Har du sett de astronauter? Det er nesten som astronauter. Åh! Da tar vi på spesiell astronautmaske. Ok, er dere klare? Da reiser tid. Kom igjen! Ok. Vi klarte det! Tidsreise, kjempebra! Her er alle drømmene. Her får dere til virkelig, kan dere drømme om hva dere vil. Så, hvordan er det nå 5 år frem i tid? Hvor er du? Det er bra. Det er bra? Ja. Har du kjæreste? Ja. 5 år frem i tid. Hvordan kjennes det ut? Jeg jobber. Du jobber? Jeg har alltid. Jeg har fått alt som jeg drømmer. Hva jobber du med? Jeg jobber med bilmekaniker. Bilmekaniker? Mm. Og hvor bor du? Jeg bor i Mark. Det er 2017. Hvilken følelse har du i kroppen? Det er bra. Det er bra? Ja. Hva er det som er bra? Jeg er bilmekaniker. Du er bilmekaniker? Ja. Men jobber dere sammen? Jeg blir litt nysgjerrig, da. Sammen i Norge. Dere jobber sammen som bilmekanikere i Norge? Ja. Og husker den gangen dere møttes her på Hvalstad en gang? Mm. Medi. Hva er din fritidsaktivitet? Minisjoner. Karate. Karate? Jeg har vært på en kamp i Tyskland. Jeg har fått god middag. Ok, dere! Ja, jeg tenkte, wow, jeg tenkte jeg skulle ha grønt. Ikke sant? Gratulerer! Hva med deg? Som kjører... Sjåfør. Ja. Og hva kjører du med transporten? Er det... Som lastebil. Oi, du har fått lastebillappen. Gratulerer! Kul! Hva med deg? Spiller du fortsatt teater? Ja. Ja? Ja. Man har veldig god sats med henne, og det er grunn av meg at jeg har veldig nødvendig med masjurer med denne. Jeg har masjurer med denne. Og hoshal, at jeg har veldig med meg teater gjør med henne. Så teater og film, eller? Teater og film, ja. Teater og film, ok. Det er hyggelig å kjenne en kjendis i 2017. Tusen takk. Du er ikke noen offer. Du er ikke offer. Kjenn på det å ikke være offer. Jeg er frihet til å bestemme seg. When you work with refugees and they come to a new country, they are in a transitional space, which means that they have left all the safety and everything that's known to them, and they have arrived into the unknown. And in this phase, there's a lot of stress. So EXIT is an intervention that is a group intervention with the arts, helping them to be able to be in this transitional space without being too stressed and getting too many psychological problems. زیاد برداشت‌های خوبم کردیم دیگه با ما اکسپ گروپ خوب بوده اما یکان
حرکتای فیزیکی بوده اما انجام میدیم که فعلا که خواب ما فرزندسالیان وقت زیادش میکنیم خواب نمیریم ما هم حرکتا را چیز میکنیم انجام میدیم و حساب خواب ما یک ذره خوبتر میشه باز بگو شب ما نمو کارا را میکردیم و دیگه سات ما تیر میشد و کم پاول استاد بگه دیگه تو چیز نبودیم اینجا میامدیم یا دانس میکردیم یا چیز سات ما تیر چیزی که مثلا مشکل ما دهی بود که ما زیاد فکر میکنیم برای خانواده و چیزا بازی هم زیادتر دست رزی فکر میکنم بازی میگفتیم مشکلتان حل میکنم شما این حرکت را چیز کنین که برای شما خیلی خوب است ویس وی باری فالستاد وی ها دهی اینگن فامیلیا ای نورگه اصا فی فیک دیره سم اکسید گروپ اصا فیل بر اص او وی کان No one can say that they are believe family to us. Manta, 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 amare vene manta. Manta, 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 amare vene manta. Manta, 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 amare vene manta. Manta, manta, manta.